Når jeg står her, blir jeg så ufattelig glad over å se at så mange engasjerer seg. Alle her med ett mål, nemlig å vise politikerne at vi aldri gir oss før burene er tomme. Samtidig så blir jeg litt trist. Trist fordi at vi fremdeles må demonstrere mot grov dyremishandling. I 2018 finnes det ikke en eneste god unnskyldning for å bruke ekte pels. Ikke én annet enn ens egen forfengelighet. At vi nå får på plass et pelsforbud, det er jo selvfølgelig til å rope høyt hurra for. Men at det skal ta 7 år å avvikle næringen, det er rett og slett ikke holdbart. 7 år er altfor lenge for uskyldige dyr i små, trange nettingbur. Og vi gir oss selvfølgelig ikke før burene er tomme. Når pelsdebatten koker på internett, ser jeg stadig kommentarer som blant annet «Ja, ja, men dyrene har det jo mye bedre i Norge». Eller «Ja, ja, hvorfor kan jeg ikke bare kjøpe den jakken med pels? Dyret er jo allerede dødt». Hvordan kan vi påstå at dyr i bur har det bra, uansett i hvilket land det måtte befinne seg? Hvordan kan vi påstå at god dyrevelferd er 2 mink som deler en 1/4 kvadratmeter netting fra gulv til tak? Og hvis du fortsetter å kjøpe pels bare fordi at dyret er dødt allerede, kan jeg fortelle deg at de jakkene som allerede er laget er et resultat av etterspørsel og en sånn tankegang som det. Når man bruker de jakkene, så viser man at man støtter en sånn industri. Og de som går med disse jakkene er faktisk en vandrende reklameplakat for pelsnæringen. Ønsker du å forhindre dyrs lidelser, ja, da må du verken kjøpe jakker med pels eller reklamere for næringen ved å være iført nettopp pels. Så enkelt er det bare. Og til alle dere andre, til alle dere som aldri bruker pels, og bruker deres stemme på vegne av de firbente små som ikke kan snakke for seg. Takk! Tusen, tusen takk for at dere har kjempet i så mange år. Takk for at dere er her i dag. Og takk for at dere bidrar til å få slutt på en grusom næring. Vi står sammen om dette, og jeg er så stolt over å være en del av denne fantastiske gjengen som står foran meg her. Sammen gjør vi en forskjell, og det er denne markeringen et soleklart bevis på.